Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Ja, jeg sier som Shakira, jeg hips don't lie, altså hofter lyver ikke. Og her sitter tre karer med hofter som ikke lyver i hvert fall. Og jeg snakker selvfølgelig om radioresepsjonen, som er en liten redaksjon og lager en stutt time hver eneste hverdag her på NRK P3. Hips don't lie, Shakira og Wyclef Jean. Hei, Bjartemann! Hei, Steinar. Hyggelig å se deg. Takk for det, i like måte. Og det står godt til med deg? Ja, det gjør det. Ja, det må jeg si. Og da får jeg spørre deg også, Tore. Står det godt til med deg også? Ja da, her er det liv laget. Ja, du har fått en ny sveis. Ja, det er, jeg var og klippte meg i går, og det var tydelig at sommersveis var en helt egen type sveis, sånn som unge gutter hadde på 50-tallet. Ja, du, den fikk jeg. Du spurte etter en spesiell sveis, eller hva spurte du etter? Du, jeg spurte etter, jeg vil gjerne ha kort hår. Over det hele, i tillegg så vil jeg fjerne panneluggen, fordi den er irriterende om sommeren. Skaper for eksempel akne og filipenser i panneregionen, hvis man bruker mye gelé. Ja, filipenser? Ja. Hva er det også? Det er en synonym for akne. Ok, akkurat. Så jeg ba om å få det kort, og det fikk jeg, og nå ser jeg ut som en ung gutt fra 50-tallet. Det gjør du, og med de morsomme brillene også, som du har. Ikke det at brillene er morsomme, men du ser ut som en, du ser ut som fatteren, da han var cirka 25. Bare en snadde i munnvikken nå, så ville jeg vært en perfekt ung etterkrigsgutt. Snadde og grunnkurs i, hva er det sånn? Vet ikke, han er. Sånn flymekanikk. Ja, ja. Jeg kom jo fra det golle Vestland, og der trodde jeg... Gjør du det? Ja, der trodde jeg at filippenser var noe i Bibelen, at det Paulus brev til filippenserne. Ja, ja, akkurat det. Ja. Fjerde filippenser, avsnitt 2. Helt sikkert der det kom fra, de var sikkert veldig urene i huden hele gjengen, dårlig til å rense. Horer og så videre. Du hørte at Jesus skal ha vært et skikkelig pizzatryne, har jeg hørt. Altså, da han var filippenser. I puberteten så hadde han mye akne, men heldigvis så hadde de produkter på den tiden. De brukte blant annet sand og gnidde seg inn med det, så de tørket ut huden. Mm. Så Jesus, han hadde glatt hud da. Fra han var 18. De stenvasket hverandre, er det sånn? Ja, sandblåste. Så han var filippens, jeg trodde han var jødenes konge. det er debatter om det, hva han egentlig var. Ja. Fint det, vi er i gang, føler jeg. Og vi minner om at vi har radioresepsjons postkasse i dag, og du kan sende inn et spørsmål til 1987 og bruke kodord resepsjon og spørre om hva som helst. Det bør være noe du tror at denne teite redaksjonen klarer å svare på. Svare på. Det var bra sagt, ja. Ja, ok. Og det kan være om oss personlig, om NRK, eller om forskjellige ting, altså facts fra livet og samfunnet. Okay. 1987 kodord er resepsjon, og e-postadressen vår, hva er den, Bjørte? rr@nrk.no. Kjempebra. Velkommen, Steinar. Takk for det. Ofte lett å glemme hovedpersonen, eller programlederen om du vil. Men det må takk, vi ikke gjøre. Det må vi ikke gjøre. Nei. Takk for at du minnet meg og lytterne på at jeg faktisk er programleder. Skal vi høre en melodi som vi kjenner godt fra før? Dette handler om et eple, visst nok. Og det er en gruppe som heter Røyksopp, som har laget denne melodi. Radioresepsjonen. Det er Marius i Oslo som sendte oss en melding der han skriver at Apple er visst en hyllest til Apple, altså denne sangen som vi hørte nå har røykt opp, Apple, at det er en hyllest til Apple, da Macintosh, Apple PC-er, eller ikke PC, med Mac da. Men ikke firma til de gamle Beatlene altså? Nei. Oh, nei. Jeg tenker da altså på datamaskinen. Akkurat. Og tenk deg hvis røyksopp... Nå skal jeg ha litt stand-up, hvis det er greit. Bare, hvis det er egentlig ikke lov, men ikke noe dispensasjon. Jeg får en liten dispensasjon, fint. Tenk deg hvis... Vent, har du trommene klar? Ja, skal vi se. Ok, skal vi vente litt på det. Nei, ja, jeg tenkte... Jeg vet ikke om det er en punchline, men det er en stand-up. Vi får se. Ja, jeg tenkte hvis røyksopp ikke hadde brukt Mac da, til å lage musikken sin, så hadde brukt Hewlett Packard, for eksempel. Eller Dell. Eller IBM. Jeg har en også. Ja. Eller CNET. Bjørn, har du en? Nei, jeg har ikke greie på data. Kan få en for likevel. Tusen takk. Ja. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timene? Jeg bare si en ting til. Det er vanlig at når vi begynner... Er det stand-up? Nei, det er ikke stand-up. Stand-up er ferdig. Ja, dispensasjon over. Ja, takk. Fint, takk for det. Men det er en tendens til at når vi setter i gang med denne postkassespalten vår,
Postkasse. Postkasse. Så kommer spørsmålene liksom etter at vi ferdig med spalten. Så hvis du har noen spørsmål til oss, så send de til oss nå, for da kan vi forberede oss, ikke sant? Mm-hmm. 1987 godord resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Nå skal vi snakke om hva som har skjedd I løpet av de siste 24 timene, mm. her I vår redaksjon. Og vi kan begynne med deg, Tore Sagen. Ja, det kan vi gjøre. Jeg og Bjarte skulle se på fotballkampen som begynte klokka 3 I går, på TV2. Ja. Og da fikk Bjarte trillet inn en TV som han har stjålet fra en annen redaksjon her I denne etasjen, I vår avdeling NRK. Så du stjålet den? I hvert fall ikke spurt om lov. Nei. Nei, ok. Det greit. Det som skjedde da var at det var en vanlig TV i formatet 4-3. Ja. Og da slo det meg at når jeg så kampen begynne mellom Togo og hvilket andre da var det... husker ikke Da må vi være litt på bit Elsker ja. Fotball med andre kvinner som spiller Nei. Nei I hvert fall, de spilte, det var noen høyreiste fargede menn ja. Men de ble fryktelig lange Og det viste seg da at det var feil format på TV-en oh, ja. De manglet altså denne svarte streken over og under ja. Og det gjorde at jeg måtte ringe til TV2 Fordi Bjarte ikke turte mm. Og spørre, hva dette for noe? Hvorfor spillerne så strukket? Mm. Og jeg ringte, og jeg ble satt over fra sentralbordet til konserndirektøren Han kunne dessverre ikke hjelpe meg Vet du hva han heter? Nei Ikke interessant, men den stillingen som viktig her. Ja, ja. Han kunne ikke hjelpe meg, men ble veldig var, og ville si fra til alle I TV2. Mm-hmm. Deretter så satte meg over til nyhetsavdelingen I Bergen. Så satte de meg over til sporten, og så stoppet det, og vi fikk ikke orden på problemet. Men klokken 6 da den andre kampen begynte, så var det I orden igjen. Åh, så det var ikke stand-up, dette her? Nei, men stand-up ikke lov. Nei, det ikke lov, det. Nei, for jeg tenkte, jeg håper ikke det et kjempebra sluttpoeng her I denne historien. Det ville jeg aldri gjort. Nei, så det ordnet seg ikke. Nei. Nei. Kjempefin historie. Tusen takk. Ikke stand-up. Nei. Apropos, du stjerte den TV-en, Bjørte Ja For jeg har begynt jo med briller her Tidligere I uken Det ikke noe woo det Du har begynt med briller, Tore Tenkte jeg skulle gjøre det samme Hadde på meg briller en dag La de frem på pulten min borte I redaksjonen her Som cirka 20 meter borte her Og så ble de borte Det noen som har stjert brillene mine Det en tyv løs I NRK Som går rundt og stjerter ting Og har også mistet visakortet mitt Og et fleksikort som jeg brukte hver eneste dag Vi snakker her om en brilletyv ja, brilletyven på gang Og hvis noen der ute I, ja, fortrinsvis I Oslo-området, Østlandsområdet Ser en fyr med briller Mørk innfattning Så ta så send oss en melding da Så kanskje det mine briller 1987 kodoresepsjon Hvis, ja Jeg gjerne har de brillene tilbake, de helt nye ja. Og hvis noen finner et fleksikort også Så det sannsynligvis mitt ja. Noe annet, Bjørte? Du har ikke fortalt alt du har gjort Har ikke? Nei Nei Hvis jeg har gjort noe At jeg har gått naken I leiligheten igjen? Nei, det, nei. Så, det, nei, det ikke noe nytt. Okay. Du har meldt deg ut av sats. Ja. jeg har meldt meg ut av sats. Hvor lenge har du vært medlem? Veldig lenge. Det var fra tiden da vi spinnet sammen. Mm. Ja. Hvis vi hørte på Lenny Kravitz og Hot Potato. Ja, men så har jeg har ikke vært på spinning nå, kanskje på halvannet år eller sånn. Da jo ikke vits var medlem lenger. Nei, hvor mye var det du regnet ut at jeg har kastet bort på satsmedlemskapet mitt, Tore? Har jeg regnet ut det? Nei, det ligger på rundt 350 kroner I måneden fordi du har dette NRK-tilbudet. Ja. Og så har det strukket seg over halvannet år. Ja. Ja, så da kan du regne ut selv der ute, det som sitter med kalkulator foran seg. Ja. Det blir ganske mange tusen kroner. Ja, det gjør det. Støttemedlem etter dem. Ok, vi orker ikke å snakke mer om det, for jeg blir så lei meg å tenke på hvor mye penger har brukt. Vi skal høre Minor Majority, en av våre turné-buddies her. Supergirl heter låta. Snart skal vi få møte Karsten, han som har den langbein-latteren, vet du. Ja, han! Men først Minor Majority. Ja. Dette Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Nå sitter jeg på flyet til ferieøya Santorini. Det blir deilig å ta en uke fri fra karnevalsbutikken. Det kilte skikkelig I magen når vi lettet fra Gardermoen. Det morsomt når jeg tenker tilbake på det. Oi, der sølte jeg ut kolgnakken min på meg og sidemannen. Det alkoholmisbruk. Jeg dro en vits. Det morsomt. Sølte jeg på deg? Ja, men det går fint det. Helt ny bukse så. Du har selvironi, du har ny bukse, og jeg sølte kognak på den, og du ler av det. Du akkurat som meg. Du så morsomme situasjoner hvor enn du Hva heter du? Kåre. Hei. Kåre. Kåre, du heter akkurat det samme som Kåre Konradian, skuespilleren. Kåre Konradian, morsom.
Han en av Norges fremste artister. Kjenner du Kåre Conradi? Nei, jeg gjør nok ikke det. Men du synes han morsom? Det ikke så veldig. Jo, Kåre Conradi morsom. Pørser, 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 du pørser, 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 du pørser, pørser, pørser. Du kan bare trykke på knappen her, altså, så kommer jeg med en gang, jeg, hvis det noe. Ja, det gjelder å trykke på de rette knappene. Skjønte du den, pørser? Jeg var morsom og vittig, og jeg improviserte. Jeg burde drive med jøn, spik og humor på full tid. Er det noe jeg kan hjelpe deg med? Du, hvor heter det pørser? Pørser! Var det derfor du trykket på knappen for å spørre om det? Ja, jeg har lurt på det en årrekke. Det en morsom titel. Pørser, pørser. Ikke gå. Kan jeg få en kognak-jakk? Tenk om du en jakk? Kan jeg få en kognak-jakk? Hajakk, det betyr flykapring. Du gidder å roe deg ned litt, tror du. Synes du jeg har en irriterende latter? Ja, litt kanskje. Hvor irriterende synes du den på en skala fra 1 til 60 000? Hvor jeg? 60 000 kanskje. Det morsom. Jeg håper vi skal bo på samme hotell. Hvilket hotell skal du bo på? Jeg skal bo på Rododendron Hotel. Jeg også! På Rododendron Hotel! For et sammentreff! Jeg og... Det morsomt å tenke på! Jeg gleder meg! Dette radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Det var Madonna fra Amerika, Get Together, her I radioresepsjonen på NRK P3. Det stolte NRK Norsk Rikskringkasting. Og her har vi også fått et lite program for oss selv. Vi Bjarte og Tore og Steinar, Tjukken, Gammeren og Pingla. Vi sitter faktisk I et bygg som ble bygd I 1936 eller noe sånt. Veldig tidlig. Ja, veldig gammelt. Veldig tidlig I forhold til oss. I forhold til oss det veldig tidlig. Ja, takk for det. Skal vi ta den jinglen vår? Eller? Det kan vi godt gjøre. Ja. Post, post, post. Radioresepsjons postkasse. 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 Vi har kommet til radioresepsjons postkasse. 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 Og vi har fått inn mange spørsmål, og vi trenger fler. Det alltid fint å ha en hel hev med spørsmål å svare på. Så send inn til 1987 kodord resepsjon. Vi begynner med et spørsmål du har fått inn, Bjørte. Ja, Lars Petter lurer på hvor tjukk må man være for å jobbe I NRK? Mm. Det vel ikke noe kriterie at man tjukk når man begynner å jobbe I NRK. Det som ofte skjer at man blir jo veldig fort tjukk av å jobbe I NRK, for det veldig mye, man sitter veldig mye stille. Ikke Karen Marie Ellefsen? Nei, men hun har vel en sykdom, har hun ikke det? Nei, jeg tror bare hun veldig dyktig. Dyktig høy forbrenning? Ja, høy forbrenning. Skal jeg si hva jeg tror kan være tilfellet med Karen Marie Ellefsen? Ja. At det ganske lange avstand I NRK, og da kan man selv velge hvor hardt man vil bruke disse avstandene til å trene til kroppen sin. Ja. Veldig få bare slenter av gårde, drar gjerne på beinet, veldig vanlig I NRK, men hun har tydeligvis løpt, for hun I tillegg jobber I sporten. Så nå holder hun formen ut. Ja, hun jobber I sporten, ikke sant? Du ser mye sport, skjønner at man holder seg I form. Driver sikkert med sport, eller så hadde hun sikkert ikke jobbet der. Driver med slags... Sport, ja. Men det jeg skulle si var det at man blir ofte tjukk da, av å jobbe I NRK, fordi kantina her jo ikke så flinke til å lage sunn mat for folk som sitter mye I ro. Vi lager da mye fett mat. Vi spiste mye fett mat I dag I lunsjen. Det første de lager om morgenen for eksempel karbonade med løk, og det aldri en bra start på dagen hvis man vil holde vekt da. Ja, det egg på Nede, toppen da. Også der. Egg på toppen der også. Egg på toppen også, det ikke noe bra. Vi har fått et spørsmål her fra en jente som heter Marte, og hun trenger et tips på hva slags bikini hun skal kjøpe, og hun sier da, hva vel mer naturlig enn å spørre tre staute karer som dere? Takk for det, Marte. Tusen takk. Det første jeg tenker på når jeg tenker på bikini at den bør være forholdsvis sexy. Det kommer litt om på hvor sexy du Marte. Hvis du ekstremt sexy, så bør du da legge til med en svært sexy bikini. Hvis du lite sexy, så bør du da kjøpe deg en mindre sexy bikini, eller en større bikini. Ja. Jeg har ikke vært I butikken og handlet bikini noen gang. Men, har du ikke? Nei, men nå... Det sånn at du
sier fra at du vil ha en eller spør betjeningen om de har en veldig sexy bikini eller tror det akkurat så står ved størrelsene så står det hvor sexy det på en skala fra 1 til 3 arabisk sexiness oh ja, så det arabiske størrelse på bikini nei, ikke størrelser, sexiness oh ja, arabisk ja. Sexiness oh yes jeg synes forresten når det gjelder dette med bikini at jeg har faktisk vært et par ganger på nakenstrand Ja, det noe å applaudere for? Nei, egentlig ikke. Nei, jeg trekker det tilbake. Ja, det greit. Og der har jeg sett, der det helt andre moter som gjelder, for der bruker du ikke bikini. Nei. Men hvis de på nakenstrand skal på do, ja. Vet du hva de gjør da? Nei. Da tar de på seg en t-skjorte. Gjerne en som i navlehøyde. Det ofte stygt. Det ofte stygt, men hvis de da tar på seg en solskjerm I tillegg, som de ofte gjør på nakenstrand. Og en rumpetaske og badesko. Da synes jeg det stilig. Gjerne sånne plastiksandaler. Ja. Var dette stand-up? Det slags stand-up finnes jeg. Det stand-up du beklager? Ja, det får du ta på din kappe. Men du fikk dispensasjon I sted, så tenkte jeg. Ja. Men hvis jeg kan si noe mer om Martins bikini, da. La oss anta at hun forholdsvis sexy, så vil jeg kjøpt en bitteliten hvit bikini, en sånn hvit bikini, så når du har badet, så ser du da det mørke, blant annet på brystvortene, når du kommer opp av vannet. Sånn bikini vil at du skal ha, Marte. Gjerne I lin. I lin? Ja. Ja vel. Da ser du også at hvis det ring rundt brystvorten, så blir det snø I morgen. Det sånn det Ja. Vi har fått et spørsmål også. Det såpass enkelt. Et annet spørsmål også. Fra en som håper det var svar godt nok til deg, Marte. Vær så god. Jeg har fått et spørsmål fra en som heter Proffen, eller Snekkerproffen. Akkurat. Han sier, Snekker Daniel, som en annen naturligvis, sliter med krampe I skrukken når han hoster eller nyser kraftig. Dette har jeg selv også opplevd, noe som kan sies å være ekstremt ubehagelig. Dette noe dere har vært borti, eller kanskje det norske folk? Skrukken, altså for de som ikke kjenner til den morsomme sketsjen med Harald Aja, der han da later som han har tegner skrukken sin eller noe sånt. Det det? Nei. Han viser skrukken, og så det sensurert. Ja. Så skrukken altså der mellom pungen og rævskrotten, rett og slett. Og Tore, du sa når vi fikk dette spørsmålet at du opplever det samme. Jeg har jo flere ganger klagt over det når jeg nyser, så virker det som om det kommer en slags stor knyttneve ut av rumpa mi, tar tak I den bakste delen av skroten, posen, og trekker den mot seg. Ja. Så hardt han kan. Akkurat som en slags... For det en hand. Ja, det en hand. Akkurat som du får hold I testiklene, hvis du skjønner. Ja, ja. Og det svært ubehagelig. Akkurat som snekker Petter sier her jeg skjønner det der med at det kjentes som noen drar I pungen din ja, jeg, skjønner ikke, nei, men, ja, men jeg skjønner hvordan følelsen For jeg har nyset noen ganger og så har det skjedd det samme Men ja, det har skjedd med meg ja, det har det. Men det at, at den hånda kommer ut av rumpa di synes jeg rart For det merker ikke, har ikke jeg merket ja, Men det virker som hele underlivet blir smalere på en måte At alt trekker seg sammen Derfor kommer den hånda ut og liksom drar alt Det kan tenkes at dere rett og slett født med for lite hud At huden liksom strekker ikke til over hele kroppen Sånn at når du nyser så blir det en sånn kraftanstrengelse for kroppen og huden Kanskje kroppen vår da har lagt hud andre steder du har jo også hatt brokk, Tore, I ung alder Jeg har både hatt brokk og munn- og klovsyke Og I tillegg til denne hånda som kommer ut av rumpa mi Så topper det vel hele sykdomsbildet Du kommer ikke til å leve til du blir 30, for å si det sånn Jeg håper ikke det Nei. Ja, men ok, jeg vet ikke om det var noe svar på noen spørsmål Nei, men, det var det ikke Du skal, vite, hatt det. Det du skal vite det, Snekkerproffen, at Tore har hatt det Og du har hatt det, sier du nå Ja, jeg har hatt det også Men jeg ikke så mye som deg Ikke regn med sympati, ingen annen som har hørt om det Neida Send spørsmål, 1987 kodord resepsjon Vi skal høre Turbonegro, eller Turboneger på norsk Dette Hi, I'm the Cry Hva e-postadressen, Bjørte? Her krøllalfa.nrk.no Kjempebra Du hører på radio Radioresepsjonen på P3 Post, post, post Radioresepsjons postkasse Postkasse, postkasse Postkasse. En anonym innsender av en sms har spurt Hvor gammel dere? Og skal vi bare ta det med en gang? Tore, hvor gammel du? 25 Ja, Bjørte 38 38 nå? Når blir du 39 egentlig? Ja, du virker som du 38 nå i 4-5 år Jaha Blir neste måned Neste, i juli? Ja Ok Det skal vi feire Takk for det Jeg 31 Steinar programlederen, 31 Og jeg håper det var greit å rydde nok for deg Bjørte blir kalt gammeren av en grunn Det fordi han såpass gammel Cecilie har skrevet en sms til oss Har vært på ultralyd I dag For en gutt Så du vet det, det bra Det synes jeg gøy å vite We applaud you, Cecilie Yes Og så spør hun da, noen fine navn å anbefale Har vi noen navn Hun foreslår Bjørte kanskje Ja, jeg synes det... Jeg synes ikke det noe fint navn. Nei, det kanskje ikke. Det veldig... akkurat sånn Bjarne og Bjørte. Det akkurat sånn... Det mange som med Down-syndrom som heter Bjørte og Bjarne. Man bruker jo ofte Bjørte og Bjarne for å gjøre narre andre mennesker. Som ikke heter akkurat det. Ja. Så jeg... Nå har ikke hun sagt noe om...
vet om han har Downs syndrom. Nej nej, okej, okay, så nej, okay, selvfølgelig. Skal, ja. Men i hvert fall, har du noen navn? Ja, jeg synes Anders fint. Anders, kanskje litt kjedelig, men mange som heter det. Hva med Vikken? Vikken, ja. Vikken, eller... Birger. Eller Trond. Asbjørn. Vi må gå for ett navn. Ja, vi må bestemme oss. Vidkun, Idi. Nei, ikke Vidkun, det nei. Tror jeg ikke du kan. Det ikke lov. Lorang. Ja, ny navn. Lorang. Lorang, ja. Lorang, foreslår vi. Ja. For oss, ja. Tore, du har fått et spørsmål. Det har jeg. Eller jeg, vi har fått et spørsmål. Ja. Skal vi se. Her står det, satt og lyttet til en 80-tallskanal på nettradio og syntes jeg kjente igjen trommene I åpningen av The Bee Gees, You Win Again. Det samme trommene som dere, Tore, bruker I jinglene til radioresepsjons postkasse? Ja. Spør Magnus Dyrøy. Ja, det akkurat den sangen jeg bruker, åpningen av denne Bee Gees-sangen, men jeg måtte gjennom en god del Bee Gees-låter for å finne en som virkelig traff. Bee Gees veldig flinke til å lage jinglemusikk, men man måtte gjennom en del. De begynte jo med jingler. De begynte faktisk det Bee Gees gjorde. De var tre jinglemakere som reiste rundt I USA for å selge jingler til andre folk. Hvilke folk har de kjøpt da? Snekkere. Som trengte jingler I arbeidet sitt? Ja, snekkere, lysmenn, rørleggere. Så Bee Gees var egentlig jinglemakere? Mm-hmm. Ok, men unnskyld. Og da kan du egentlig få høre alle de forsøkene jeg gjorde for å lage da, en skikkelig god postkasse-jingle. Mm-hmm. Jeg begynte med denne som heter Jive Talking, vet du? Ja. Vil du høre? Ja. Postkasse, postkasse, post, post, radioresepsjons, post, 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 postkasse, postkasse. Ja, det skjønner at det ikke ble den. Nei, ikke sant? Du skjønner det. Og så prøvde jeg også da videre med Tragedy, en klassiker. Ja, det nettopp, ja. Med Bee Gees, ja. Alt med Bee Gees, de jinglemakere. Jinglemakere, ja. Postkasse, radioresepsjons, postkasse. Postkasse. Denne ville Håkon Mosle ta med en Marius Lille innsatt foten ned. Ja, han ville ikke den. Håkon synes det svingte skikkelig han, men det ble litt for mye for kanalsjefen. Jeg synes personlig, jeg liker kanskje denne best hittil, men jeg synes den blir litt lang. Ja, da synes jeg det anbefaler jeg å prøve en Night Fever versjon som jeg også har laget. Akao. Hør du? Akao. Postkasse Radioresepsjonens Post Postkasse Post Rapp Post Rapp Post Rapp Post Rapp Post Rapp Radioresepsjonens Postkasse Egentlig lenger Egentlig litt lenger enn det forrige Det lenger Og det jo litt derfor bra. Vi har gått for den You Win Again Eller hva den heter Kan vi høre den en gang Eller bare for å Ja, skal vi gjøre det Ja, får vi gjøre det Ja for å bare sånn Dette det har blitt Sånn ble det til slutt da ja. Post, post, post Radioresepsjons postkasse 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 Den litt sånn solid Og det typisk NRK Og ja, det veldig ryddig Veldig ryddig, ja Vigis da, de har noe for en værsmak Det ikke tvil om Ja, så hvis du har noe Å putte opp I denne postkassen vår Så send en melding til 1987 Kodord resepsjon Eller rrkrøllalfa.nrk.no Skal vi høre en melodi, eller? Ordentlig melodi Da blir det, jeg valgte fram fra snippesekken min, Blind Archery Club med High on Morning Dew. Det kan jo være litt ekkelt. Eller? Det er kjempefint, det. Ja, okay. Radioresepsjon, mandag til fredag, klokka ett, på P3. Den, hvis han var ferdig fort, den sangen der. Jeg kan lære meg å like den der etter hvert. Det jo forholdsvis ny, kanskje, eller? Er det? Jeg har ikke hørt den, Men det veldig vanskelig for når vi jobber I radio å få sanger som slutter på den måten her. Ja, det sjeldent, det. Ja, alle instrumentene slutter samtidig. Mm. Det var I hvert fall Blind Archery Club. De norske, og låta heter High on Morning Dew. Skal du ta den jingeren? Okay. Ja. Post, post. Post. Radioresepsjons postkasse. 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 Det en som kaller seg Røkke som har stilt følgende spørsmål. Hvordan ser Siri Knudsen ut? Jeg tror jeg litt forelsket I henne. Siri Knudsen da programlederen for det nye programmet her på P3, Kompani Knudsen, som kommer like etter oss. Siri Knudsen jo da fra Sørlandsbyen Kristiansand. Hvordan vil du si Siri Knudsen ser ut, Tore? Hun hvordan farge har hun på håret? Hun helt glemt. Hun litt rødlig nå, hun har litt mørkerødt. Hun har utrolig mye pigmenter, for hun blir veldig fort brun. Det sikkert fordi hun kommer så langt sørfra. Ja. I tillegg
tillegg så har hun nesten ikke antydning til porer. Hun har helt glatt hud. Ja, veldig, veldig glatt hud, ja. Veldig, ikke, glatt. Ikke noen særlig føflekker heller. Nei. Veldig gyllenbrun og flott jente. Lyseblå øyne. Det kan jeg ikke si nøyaktig. Ikke heller, men jeg tror hun har det. Men ja. I hvert fall, ja, som du sier, veldig lite flekker, føflekker, fødselmerker. Mm. Og hvordan, hva hun har under blusen, det kan ikke jeg... Rutt. kan ikke jeg gå for. Hun har noe under blusen, det er, så sikkert, langt med vi strekker oss. Føflekker, det tror jeg ikke der. Nei, ikke. Nei, noe større enn føflekker da. Ja, det er det. Ja. Uansett så må vi si at vi, hun kom jo høyt opp på lista over hvem vi synes var det peneste i P3. Vi diskuterte det for noen måter siden. Dessuten så heier hun på Arsenal. Ja, det... Vel, det var ikke det Røkke spurte om. Nei, Røkke har aldri lurt på akkurat det. Hvis du har lyst til å se hvordan Siri Knudsen ser ut, så kan du gå inn på nrk.no/p3, og der skal det være et stort bilde av Siri Knudsen og hennes kompanjonger i kompani Knudsen. Og så det en annen som spør her, hvorfor har ikke dere tulleringing? Tore har jo helt lik stemme som Tor Milde. Mm. Nei, det bare fordi vi aldri har hatt ideen, og dessuten så det så flaut å ringe rundt til folk man ikke kjenner. Ja. Så det jo veldig mange andre som gjør tulleringing da, på sånne tullete radioprogrammer. Jeg har hørt det har blitt gjort i hvert fall. Det har blitt gjort. Men vi gjør jo en del sånn tulleringing når vi sitter på kontoret, men som ikke går på... Det var for radio. Egen glede. Det for, ikke sant? Jeg tror ikke vi gjør det og så sender på radioen etter. Nei, nei. Nei. Det vel egentlig grunnen til det. Ok. Tulleringte jo til TV2 i går og satt formatet på... Ja, men det var ikke tullet, jeg mente det. Du mente det, ja. Ja, da. Ja. Vi lager jo hver eneste dag sånne såkalte trailere som går for radioresepsjon, som går i andre P3-programmer for å liksom reklamere da, for vårt program. Skal vi høre den vi lagde i går? Jeg tror det. Ja. Radioresepsjonen i dag... I radioresepsjonen i dag skal vi lage vannrakett. Og så skal vi få møte tante til onkel Kuka. Og Pers bok. Radioresepsjonen. Klokka 1 på P3. Og Venke har jo nå sendt inn en sms der hun lurer på hvor blir det Pers bok. Eller spook? Spook? Ja. Pers bok, ja. Vi lager disse trærne for å si noe om hva som kommer til å skje i sendingen. Mm. Vi har lovet vannrakett. Pers bok har vi lovet. Ja. Og tante til onkel Tuka. Ja, kan vi vel aller først høre med deg, Steina, hva blir det med den vannraketten? Jeg har laget vannraketten, den står der. Ok. Ja, den klart å sendes opp etter sending. Og Pers bok, hvor han? Nei, bare tullet. Du har bare tullet, ja. Tante til onkel Tuka. Ja, som du lovte. Ja, hun har vi her med oss. Jeg regner ikke med at hun her heller. Jo, hun her. Oh, ja. Hei. Hei, hei. Går det bra med deg? Ja, går fint. Kjempefint, takk skal du ha. Det var tante. Men det innslaget også? Jeg lovte ikke noe innslag, jeg sa bare at vi skulle få besøk av tante. Jeg trodde det var sånn lag på forhånd, ja. Okay, oh, nei, bare lovte hun. Det var tante til onkel Tuka, ja. Det var det. Ja, hyggelig at hun kunne stikke innom. Greit. Da vel det... Skal vi lukke postkassen, eller? Ja, skal vi snøre den igjen? Vi kan snøre... Det vi gjør da med... Vi snører den igjen er nok det lureste. Da sier vi, da lukker vi. Nei, du må si. Ja. Vi da... lukker. Nei, vi snører igjen. Ja. Nå snører vi igjen. Post. Radioresepsjons postkasse. Postkasse. Vår. Sånn det. Det var helt riktig det. Ok. Vi takker tante til onkel Tuka for at hun var med oss. Vi skal høre Carpe Diem. Dette en sang som heter Piano. Radioresepsjonen. Det var Carpe Diem med låta Piano. Den burde egentlig hete Stranda, for å si Stranda mange ganger i sangen. Eller regningen aldri kommer. Altså. Stranda! Det blir en slags sommerhit dette da, eller? Er ikke det? Jeg tror du ikke de har tenkt igjennom dette før de ga den ut? At det skal være en sommerhit? Nei, at det skal hete, låten skal hete Piano. Og du setter den ned. Hei, vi heter Carpe Diem. Nå skal vi lage en sang. Vi skal kalle den Piano. Og tror så du ikke skriver titlen først? Åja, du tror de kommer med titlen først? Ja, nei, jeg mener, tror du det, Bjørte? Nei, jeg bare tenker at når du sier at den skulle hette Stranda, så tenkte jeg at, tror du ikke de har tenkt på det selv? Jeg bare ikke bruker så sint, vel? Skal jeg si hvordan jeg tror de har funnet på det navnet? Du så sint? Jeg beklager. Nå slapper jeg. Skal jeg fortelle hvordan jeg funnet på det navnet? Det de har gjort er at jeg skrev teksten i et Word-dokument, så de klippet ut alle ordene, puttet det i en flassatt, så de trukket ut et ord, så ble det piano, og da heter sangen Piano. Ja. Det helt kunstnerisk frihet. Absolutt. Det kunstnere. Vi vet jo at vi veldig populære blant håndverkere dette radioresepsjonen. Det mange håndverkere som hører på oss med disse store klokkene sine, som det radio da inne i. Mm. Og de har også MMS-kamera, disse håndverkerne. Og noen ganger så sender de pornografiske bilder av seg selv. Og det har noen gjort her nå, sendt et bilde av rumpa si. Mm. Og sendt til oss med hjelm og disse øreklokkene. En mann med trykkluftbord som dratt ned underbuksa si. Ja. Erlend heter han.
Ja, hvis folk har lyst til å sende bilder av rumpa si, så gjør for Guds skyld det. Vi skal prøve å samle de et slags rumpearkiv som vi legger ut på nettsidene våre når vi får nettsider en gang I fremtiden. Og det skader ikke hvis alle har like veldreit kropp som det Erlend har. Erlend slåss der om å flotte rumpa. Han ser det som det sjette medlem av Village People. Og det ikke, eller det var ment som et kompliment ja. Men det ikke stand-up Det ikke på ingen måte stand-up Det ikke noe, vi har ikke noe lov mot stand-up Nei, Men det bare det en enorm da Enorm etikk Skal vi. Den som får strøm I seg I dag, må skyte seg selv Å nei, da blir det meg Det blir meg det var meg da, det var meg da Dæven steike da Ok Dette klarer du fint Jeg plukker opp en... Metallic softgun pumpehagle Jeg lader den Jeg sikter den mot mitt høyre lår Jeg trekker av Skal jeg prøve å ikke vise smerte? Ja, men da må jeg tettere på mikrofonen Ja, ok, veldig tett på mikrofonen Ikke vise smerte I dag Ok, vi runder av Med... Francis Haley og vennene hans I Travis Flowers in the window heter denne sangen Gjerne takk for at du hørte på I dag Takk for alle sms'er og e-poster Og så sier jeg ha det til dere to beste kompisene mine Ha det Steinar Ha det Ha det alle sammen Radioresepsjon mandag til fredag Klokka ett På P3